Mange vil nok mene at hull nummer 9 er banens vanskeligste. Dette er et svært krevende og langt par 5-hull. Banegrensen går langs hele høyresiden av hullet. Det kan være lurt å spille med en fade fra utslaget for at ikke ballen skal rulle ned mot røffen til venstre. Hvis ikke utslaget er langt nok, bør du tenke deg godt om før du satser på å slå andreslaget over sandtaket. Ofte er det lurt å spille dette hullet som et par 6-hull. Man bør ligge godt over kulen ved siden av sandtaket for å satse på et innspill mot grinen. Et transportslag frem mot fairway-bunkeren er ofte et klokt alternativ for den vanlige spiller. Det er ikke vanskelig å sikre seg en sekser på dette hullet. Mister man hodet og ikke tenker strategisk, fyker ofte scoren i været. Unngå for all del nedoverbakke putt på denne grinen, spesielt når flagget står til venstre eller i forkant av grinen.